Hei, jeg heter Hans Michael Wade. Dette lille foredraget skal handle om kjøpsatferd i de ulike markedene. La meg først minne om hvordan det foregår i forbrukermarkedet. Det hele begynner med at forbrukeren ser at han eller hun har et behov. At de trenger noe. I markedsføringen kaller vi dette behovserkjennelse. Neste steg er å undersøke hva som finnes. Hva kan jeg kjøpe for å dekke behovet mitt? Dette kaller vi å søke informasjon. Tredje steg er å vurdere alternativene mot hverandre. Hvilket alternativ løser mitt behov på den beste måten? Etter vurderingen kommer fjerde steg, hvor du tar en beslutning. Her bestemmer du deg for hvilket produkt du vil kjøpe. Det siste steget er vurdering av kjøpet. Løste det jeg kjøpte problemet mitt? Hele denne prosessen er drevet av forbrukerens behov og motiver. Som du sikkert husker, er forbrukerens behov ofte drevet av følelser. Rett nok snakker vi om rasjonelle, emosjonelle og sosiale motiv i forbrukermarkedet. Men når det kommer til stykket, er det alltid et stort element av følelser, av emosjoner i de valgene forbrukeren gjør. Selv om behovet er rasjonelt, jeg trenger en ny bil fordi den gamle er ødelagt, så vil det som er kult og sosialt akseptert nesten alltid spille en stor rolle i vurderingsfasen. Vi kan si det slik at du trenger en ny bil er rasjonelt. Hvilken bil du velger er i stor grad bestemt av emosjonelle og sosiale faktorer. Her er vi inne ved den store forskjellen mellom forbrukermarkedet og de profesjonelle markedene, altså bedriftsmarkedet og det offentlige markedet. Der forbrukerens motiver er knyttet til egne ønsker og behov, og forbrukeren ofte tar beslutningen selv, så handler innkjøp i de profesjonelle markedene til syvende og sist om å produsere mer effektivt og dermed tjene mer penger. Det er bedriftens behov som gjelder. Ofte blir beslutningen tatt av en gruppe kolleger. Og kjøpsprosessen blir ikke egentlig annerledes, men de deler som handler om behovserkjennelse og innhenting av informasjon blir viktigere og større og grundigere gjennomført. Og med det utgangspunktet kan vi beskrive kjøpsprosessen i profesjonelle markeder på denne måten. Første steg. Å registrere og beskrive behov. I et profesjonelt marked er det ikke nok å erkjenne at vi trenger noe nytt. Vi må undersøke markedene de vil selge til, og behovet vårt, slik at vi kan si noe bestemt om hva behovet er, og hvor mye vi trenger. Vi må også utvikle en nøyaktig beskrivelse av produktet, det vi kaller en produktspesifikasjon. Det første steget i forbrukermarkedet må vi altså dele opp i tre enkeltpunkter i det profesjonelle markedet. Erkjenne behov, beskrive mengde, og utvikle produktspesifikasjon. Det betyr ikke at forbrukere ikke tenker gjennom hvor mye de skal ha og hvordan produktet skal være, bare at det er en mer omfattende og komplisert affære i profesjonelle markeder. Og derfor krever det en grundigere jobb. Neste steg er å finne og hente inn informasjon om mulige leverandører. Dette kan du sammenligne med forbrukerens innhenting av informasjon om ulike produkter. Forbrukerens vurderingsfase får altså to deler i det profesjonelle markedet. Den første delen, når vi som profesjonelle innkjøpere har funnet noen aktuelle leverandører, så ber vi om skriftlige tilbud. Vi ønsker å få et dokument på bordet som beskriver hvordan leverandøren vil dekke våre behov, slik vi har beskrevet dem i produktspesifikasjonen. Den andre delen, her kommer den egentlige vurderingen inn. Vi går gjennom tilbudene, sammenligner dem, vurderer dem mot hverandre, og tar så en beslutning om hvilken leverandør vi vil benytte. I forlengelsen av dette blir det inngått en skriftlig avtale for spesifikasjoner, levering, pris, leveringstidspunkt, alle slike ting blir bestemt. Dette kan også være en god idé for brukerkjøp. Spesielt når man skal kjøpe noe dyrt og komplisert, som for eksempel for å bygge opp et nytt bad hjemme.
Siste punkt en evaluering av kjøpet. Ble behovene våre dekket? De som skal bruke utstyret fornøyd? Som du ser, det ikke så ulikt det som skjer i forbrukermarkedet. Forskjellen knyttet til motivet og de kravene motivet stiller i forhold til å ha kontroll med alle deler av innkjøpet. I noen forbrukerkjøp, jeg nevnte bygging av nytt bad, så vil forbrukerens prosess ligne veldig på bedriften sin. Og i andre tilfeller, typisk ved rutinemessige innkjøp av forbruksvarer, som for eksempel papir, så vil bedriftens prosess ligne veldig på et enkelt forbrukerkjøp. Vi vet hva vi skal kjøpe, vi vet hvor vi skal kjøpe det, og det bare gjør vi. Det mer å si da? Nei, ikke nå. Lykke til!